Hei altså, og hjertelig velkommen til en helt ny video. I dag så tenkte jeg en video hvor jeg forklarer fordi jeg har merket at det er ikke alle som har sett alle videoene hvor jeg sitter og forklarer det her, og jeg har fått veldig mange kommentarer på det de siste. Noe som gjør meg ganske lei meg også, fordi jeg tror ikke alle forstår på en måte hvordan det er å være YouTuber, og hvordan det på en måte er å også ha en vennegjeng. Også være med på, ja, skole, altså sånne type ting. Jeg har veldig mange ting som jeg gjør hver dag. Nå i det siste så har jeg fått veldig mange kommentarer på. Folk kommenterer på at jeg er sur, at jeg virker deppa. På en måte folk som prøver å selvdiagnosere meg. Folk sier at jeg kanskje er deprimert. Folk begynner å spekulere om hvordan jeg har det. Og det synes jeg er veldig slitsomt. Fordi det er ingen andre enn meg som vet hvordan jeg har det. Mange sier sånn, å du lager stygge videoer i det siste. Du lager dårlige videoer. Jeg savner Amalie. Den Amalie jeg begynte å følge. Jeg savner vanlige videoer. Jeg vil ikke ha sponsa videoer. Du er bare spons. Du selger deg selv. Du har kjøpt og betalt av disse her leverandørene du driver og sponsorer hele tiden. Og så andre type ting, at jeg ser sur ut, som sagt, at jeg ser lei meg ut, at det virker som at jeg hater følgerne mine. Åh, jeg blir lei meg, og jeg blir sur. Ja, nå er jeg sur. For disse kommentarene her er jo langt ifra sanne. Det er jo ikke sånn det er. Kan fortelle hvordan situasjonen er. Ja, jeg har mistet motivasjon for YouTube. Det betyr ikke at jeg slutter, det betyr ikke at jeg aldri kommer til å komme tilbake der jeg var. Og apropos tilbake der jeg var, jeg forandrer meg med hvordan jeg vokser som person, og hvordan jeg vokser. Altså, jeg blir eldre, jeg kan ikke være samme gamle Amalie som dere er vant til, fordi jeg vokser, jeg forandrer meg etter hvem jeg henger med, jeg forandrer meg etter hvordan YouTube har blitt, jeg forandrer meg etter alt, og det er ikke sånn at jeg skal sitte her som 16 år gamle Amalie resten av min YouTube-karriere, for det kommer ikke til å skje. Og ikke bli skremt for den del, jeg kommer jo alltid til å være, hva skal jeg si, søsteren deres, venninna deres, alt dere på en måte har tenkt om meg. Og hvis jeg ikke er det, så er jo det veldig kjipt at jeg på en måte har ødelagt det for noen. Og det er jo langt ifra det jeg vil. Jeg kommer til å være dønn ærlig med dere nå, og jeg kommer ikke til å på en måte legge noe i filter. Men etter at min daværende kjæreste jeg slo opp, som da var i februar, så fant jeg glede i å ha lappen, være med venner, henge med venner etter skoletid, ikke sitte hjemme og redigere på lukka rommet mitt hver eneste dag. Og det håper jeg dere forstår. Følte på det å nyte litt av det ungdomslivet jeg har utenfor YouTube. På en måte få en variasjon. Og når man jobber så mye med YouTube som jeg har gjort det siste året, to årene, jeg har lastet opp 3 videoer i uka i et helt år. Det er mye jobb. Og la oss si, jeg filmer kanskje 5 videoer en uke. Jeg kanskje filmer og redigerer 10 videoer en uke. Det gjorde jeg, og jeg ble utbrent. Og det var det Kristina Isplay sa hele tiden til meg, at hvis du jobber så hardt som du gjør nå, så kommer du til å bli utbredt, og du kommer til å kjenne på det. Og jeg sa, nei, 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 jeg kjenner ikke noe på det, jeg kommer ikke til å gjøre det heller. Men jo, når jeg først fikk meg en liten pustepause fra YouTube en uke, så merket jeg at, på en måte, jeg var så sliten, uten at jeg selv visste det, fordi jeg var opphengt i YouTube, jeg var opphengt i kommentarer, jeg var opphengt hva folk syns. Syns de det, syns de ikke det. Jeg ble på en måte sånn, ikke sant? Jeg brydde meg jo ikke like mye om skole i det hele tatt. Brydde meg på en måte, jeg var ikke like mye med venner. Som jeg sa, jeg og min eks slo jo opp. Og selv om det på en måte var noe jeg valgte å gjøre da, for det føltes riktig for meg, så var jeg selvfølgelig lei meg etterpå. Og det var jo vanskelig, fordi når man er vant til å ha en person der så lenge, som kjenner deg 100%, og når man har en sånn bestevenn, og ikke på en måte er mulig, altså, du skal ikke være med han mer, du skal ikke snakke med han hver dag, du skal ikke overnatte hos han. Det er en veldig stor forandring, for jeg var vant til å være med han hver eneste uke. Da trodde jeg at når det ble slutt, så skulle jeg på en måte finne enda mer lykke i YouTube, og ha enda mer tid til det. Det ble heller slik at jeg brukte tid på venner som man skal gjøre. Jeg mener ikke at alle skal, at det er feil å bruke tid på YouTube, men jeg brukte mer tid på venner, og for meg så var det helt riktig. Uansett hvordan det var etter forhold og sånt mellom han og meg, det har ingenting med denne saken her å gjøre. På en måte, det handlet om meg innvendig da. Jeg trengte på en måte å ta litt pause, og jeg merket jo at folk begynte å bli irriterte, og nå så er det jo sånn at jeg tydeligvis har forandret meg, jeg har tydeligvis blitt sur. Og jeg skjønner virkelig ikke hvor det kommer fra. Jeg er ikke sur. Jeg ser på mine egne videoer og tenker, hva er forskjell på humøret mitt nå og da? Jeg selv ser det ikke. Det kan godt hende at jeg virker mer sur nå. Hvem vet? Men jeg, for det første, er langt ifra deprimert. Jeg har ingen psykiske sykdommer eller lidelser. Og jeg er ikke lei meg. Jeg har det kjempebra. Jeg har aldri hatt det så bra som jeg har det nå. Jeg har det generelt kjempebra. Det siste jeg vil er at dere skal tenke at jeg er egoistisk.
Og sånn jeg fikk kommentar på, ja, etter du fikk 100 000 så ble det sykt selvgod. Ga du ikke laste videoer, og bare la oss sitte der og vente. Ja, jeg lar dere sitte der og vente, men jeg er en av kanskje mange YouTuberer dere ser på. Og jeg er også et menneske akkurat som dere. Jeg trenger å ta min tid til å få tilbake motivasjon. Om jeg ikke føler for å filme, så skal jeg ikke filme. Om jeg ikke føler for å redigere, så skal jeg ikke gjøre det. Fordi når jeg gjør det når jeg ikke vil, så blir det ikke bra. Og i dag så har jeg lastet opp da pizzasmakevideoen med pappa. Jeg var kjempefornøyd, for jeg følte at yes, jeg brukte lang tid på å redigere. Jeg brukte lang tid på å få med pappa på denne videoen. Jeg planla den videoen som om det var før da, før jeg på en måte tok en ish pause uten at noen visste det. Og jeg redigerte det sånn som jeg pleier. Jeg på en måte prøvde å legge all sjela mi inn i den videoen, og så får jeg selv kommentarer på at jeg ser sur ut, at jeg savner de gamle videoene mine, at de var mye bedre før. Altså, jeg skjønner bare ikke hva jeg gjør feil. Jeg vet at jeg skal gi det dere vil ha, men jeg kan ikke gi dere noe jeg ikke selv er fornøyd med. Om jeg skal sitte der og klistre på et hei alle sammen, velkommen tilbake til en hel ny video. Det er ikke meg, det har aldri vært meg. Jeg har alltid vært veldig glad, smiler alltid, som meg. Jeg har alltid vært en person som er veldig, har vært veldig glad i å prate og hjelpe andre mennesker. Og i år så har jeg satt så stor fokus på Rosa Sløyfe-aksjon og UNICEF. Og jeg føler at jeg endelig har brukt min stemme til noe positivt. Og kan hjelpe andre folk lage litt mer seriøse videoer som faktisk setter inntrykk på folk. Men selv det er gærent. Da har jeg kjøpt og betalt av UNICEF for Rosa Sløyfe. Noe som aldri har vært samarbeidsvideoer. Det har vært av frivillige. Jeg ble spurt om jeg ville være med og fremme det, og jeg sa ja. Fordi det er noe jeg bryr meg om. Rosa Sløyfe, jeg får ikke noen penger av det. Ikke noen penger av UNICEF heller. Ingenting. Så klart har det vært Junkyard-video og Norvegia. Jeg kommer ikke på noen flere som det har vært samarbeidsvideo med nå, men det har vært de to typer videoene jeg har hatt samarbeid med nå i siste. Men likevel så sier folk at jeg har kjøpt og betalt. Og jeg reagerer på det, fordi når jeg sitter her hjemme, endelig har lastet videoer, jeg er kjempestolt at jeg på en måte har lastet videoer, jeg gleder meg til å høre hva dere syns, og så får jeg sånne kommentarer, da blir jeg selvfølgelig, da kommer jo ikke motivasjon akkurat så mye mer tilbake, og det er veldig få som skriver det, men de som skriver det, det er jo flere enn før, selvfølgelig. Og det er bare det jeg blir sånn, jeg blir litt sånn lei meg. Fordi jeg vil jo bare gjøre dere glad, jeg vil jo bare. Og det her er ikke en video for å få empati. Jeg kommer sikkert til å få kommentarer på det, at jeg bare skal ha oppmerksomhet og empati. At folk skal synes synd på meg. Men det her er en forklaringsvideo, fordi det er så mange som spør, og sender meg meldinger på Instagram, Facebook, hva enn det måtte være. Men ja, jeg har mistet litt motivasjon. Men jeg hadde aldri på en måte sluttet med YouTube uten å si fra til dere. Og jeg skal ikke slutte med YouTube. Det er langt ifra noe jeg gir opp. Det er jo det eneste jeg har mestret her i livet mitt. Selv om på en måte jeg ikke er på 110 opp i skyene og laster opp video hver eneste dag, så betyr ikke det at jeg har gitt opp. Det er bare det at jeg trenger litt tid. Akkurat nå så er jeg utbrent og sliten, og det har vært ganske lenge, og jeg vet ikke hvor lenge det kommer til å ta. Jeg prøver så godt jeg kan, så godt jeg kan å finne på videoer å lage, og jeg kommer til å vlogge med, så det håper jeg folk kommer til å like. Og hele denne YouTube-karrieren min, helt fra jeg hadde 10 000, så jeg har vært livredd for at jeg skal ta en pause, for da kanskje ikke alle så på meg, eller kanskje ikke folk så på meg like mye. Jeg har alltid vært livredd for å miste følgere, eller miste tilliten deres. Og så føler jeg greier det da. Og da kan man tenke sånn, så jeg må variere, jeg må prøve å tilpasse hva enkelte liker, hva på en måte den gruppa liker og den gruppa, fordi vi er over 100 000 på kanalen. Jeg kan ikke tilfredsstille alle på en video, og det håper jeg dere skjønner. Og jeg beklager om jeg har vært dårlig til å organisere de sponsorte videoene sånn at de har kommet. Men det er de videoene jeg har fått tid til å filme det siste, fordi de har vært planlagt lenge, og så har jeg hatt mye å gjøre, og så har jeg ikke hatt tid, og så har jeg ikke hatt motivasjon, og så må jeg ha filmet de videoene. Og da er det derfor det har kommet på en måte på rad, selv om de ikke har kommet på rad. Og det kommer til å komme flere sponsorte videoer. Jeg har samarbeid som er i gang, men jeg skal og jeg vil prøve å bli flinkere på å blande inn i mine egne videoer, sånn som det var før. Jeg har ikke noe flere samarbeid nå enn det jeg hadde for, la oss si, et halvt år siden. Selv er bare det at jeg laster ikke opp like ofte lenger, og da blir det slik at det kanskje ser som da at jeg legger ut bare sponsorte videoer, noe som ikke er sant. Jeg vet ikke hva som på en måte er greia. Jeg kan ikke bestemme det selv når jeg på en måte har lyst til noe og ikke. Du har sluttet helt med YouTube, du er bare opptatt av å være russebussen din. Selvfølgelig er jeg også opptatt av russetida mi. Det er jo én ting som skjer en gang i livet mitt. Selvfølgelig vil jeg feire min egen russetid, og ja, det tar tid når man velger å bruke mye penger på det. Og ja, det tar tid når man har en hel gjeng som forventer at du også skal være med, eller på en måte, de er veldig forståelsesfulle, men på en måte, jeg må jo delta jeg også. Det er jo ikke sånn at jeg kan si sånn,
Nei, men jeg kan ikke være med på møtet i dag, for jeg må faktisk filme en video. For den holder faktisk ikke lengden. Jeg er helt ærlig med dere, jeg har mistet motivasjon. Jeg har ikke mistet alt, er det gæren, da hadde jeg ikke sittet her og laget den videoen her. Men jeg mistet deler av det, som gjorde at jeg fikk lyst til å filme så å si hver dag etter skolen. Jeg mistet ideer. Da var jeg på filmen, og jeg ser youtubere nå som vokser og legger ut videoer hele tiden. Jeg har så lyst til å reise meg fra senga og lage en video, men jeg har ikke noe å filme, eller jeg orker ikke. Jeg bare vil ikke at dere skal tro at jeg ikke setter pris på dere, for er det en ting jeg setter pris på i livet, virkelig, så er det dere, og det jeg har oppnådd, og det dere har hjulpet meg å oppnådd, og jeg ville aldri kastet det bort ved å si at fuck you, liksom, jeg gidder ikke å lage videoer mer, eller jeg gidder ikke å laste opp, jeg bare for å være teit mot dere. Det handler jo ikke om dere i det hele tatt, hvorfor jeg ikke laster opp, det er jo bare meg. Og jeg er ikke den beste til å snakke for meg, fordi jeg har en tendens til å begynne å snakke om helt andre ting, spore ut og stamme, og det er ikke måte på, men jeg håper dere forstår litt av hva jeg har sagt. Jeg vet egentlig ikke hva mer jeg kan si. Jeg har tatt opp det her på Snapchat veldig mange ganger. Jeg vil bare at dere skal forstå igjen at dere er helt fantastiske, og det er dere som løfter meg opp hver eneste dag. Og dere er også med på å spre glede. Dere gir meg veldig mye selvtillit. Og ikke tro et sekund at dere har gjort noe galt. Og det er derfor jeg ikke laster opp videoer så ofte. Langt ifra. Det jeg prøver på nå er å laste opp en video hver uke. Og om jeg får til det, så skal jeg... Ja, da blir jeg stolt. For det har ikke vært sånn i det siste. Og etter en video i uka skal det bli to, hvertfall. Jeg vet ikke om jeg kan gå opp til 3-4. Men om det skjer, ja. Og jeg skal også flytte på meg selv, sånn etter skolen. Og da håper jeg også at jeg kan satse fullt på YouTube. Og at jeg kanskje får motivasjon tilbake. At jeg virkelig kan sitte hjemme hos meg selv, når som helst, og lage video. Poste når jeg vil, på grunn av skole er ikke der. Skole tar halve dagen min. Dette er tredje året på videoene, og det er veldig viktig at jeg følger med. Se mitt synspunkt også i dette, og ikke bare... Du laster ikke en video lenger, det er dårlig gjort, du er dårlig YouTuber. Du gidder ikke å sette pris på fansen din, du svarer aldri på kommentarer. Det er veldig mange mennesker å gi igjen til da, eller veldig mange mennesker som forventer noe hver eneste dag fra meg, som jeg kanskje ikke kan gi dem de dagene. Så sett på en måte mitt perspektiv litt i bakhuget, og tenk på det neste gang du på en måte skal slenge en kommentar til meg for at jeg er en dårlig YouTuber fordi jeg ikke har lastet opp på 3 dager, 4 eller 5 eller en uke eller 2 uker, fordi du vet aldri hvordan jeg føler det om det har lastet opp akkurat der og da. Jeg vet ikke hva mer jeg skal si, jeg håper ikke dette blir en klagevideo og sinna video, eller hva jeg skal si. Jeg ville bare forklare dere hva som er greia. Og jeg har en tendens til å bli veldig seriøs når jeg snakker om sånne ting. Så det har ikke vært meningen på en måte å spre noe negativitet her nå, i det hele tatt. Jeg ville bare at dere skal vite hvor det står hen hos meg, og hvor på en måte YouTube ligger hen nå, og på en måte, ja, mine planer fremover da. Så jeg håper virkelig at dere forstår, og at dere kan på en måte tenke litt sånn, jeg ser jo kanskje Amalie på butikken, det er dere som bor i det, hun er jo som meg og venninna mi, vi går på butikken og kjøper mat. Alle har på en måte ups and downs, og det kan man aldri styre. Så, i hvert fall, tusen takk til dere forstår, tusen takk til dere som forstår, i hvert fall. Tusen takk til dere som sender meg meldinger og gir at jeg på en måte er flink uansett, og at de bare vil mitt beste på en måte. Altså de som forstår at jeg har ikke mulighet til å laste opp hele tiden. Tusen takk for hvertfall for at du så på denne videoen, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!